Jeg vet han er den andre duden, ikke Amund, men... Ja, Marius? Gå på streamen, da. Okay. Hvor er det battle som er nå? Åja, ok. Ja, så jeg klarer... Etterpå så tar vi soaring 50s. Så jeg klarer den. Jeg må ta noen skyldgreier, da. Men når jeg satt på kringkastingen nå, så har jeg 400 ping, 500 ping, liksom. Oi, hvor lød det mye? Jeg vil se på streamen nå. Marius, er det du? Ja, jeg kan sikkert det, men jeg vet ikke hvordan jeg gjør det, det gjør jeg ikke. Olle. Fy flate, ser du det legger, eller? Åh, se! Du kan ikke se trappen! Chill! Jeg må få meg noen våpen. Chest oppå der, ok. Nei. Nei. Nei, faen, jeg har funnet kjest nå. Får du skar nå? Hvordan skal jeg fant det da? Hvordan skal jeg fant det nå? Ok. Trist, trist, trist. Triste saker, triste saker. Trist. Åh, så trist. Nei, det nettet er syr og sykt. I'm gonna take you back, boy! Yeah! Ja, ja.
Her? Nei. Nei. Ja. Ja, han henger da etter. Hvis ikke bare Junk Junction. Sjekk om det er noe liv i leien der borte. Josef. Ei, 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 ei. Elias? Nei, jeg har vært noen her. Elias? Ok, jeg hører da. Du har veldig, mikken din er veldig lav. Nå er den bedre. Spør Marius? Hører Elias nå, va? Ja, ja, ok. Jeg vet. Nei, ikke. Nå puster du litt for mye inn i mikken, tror jeg, kanskje? Hvor mye? Nå er jeg under 100 ping! Det er sykt, da! Jeg ser det. Hei, der. Hit han! Oi, det er flere, det er flere, jeg ser flere. Hva søl? TV-en stod og slo oss av. Han driver og hiler der. Han driver og sitter nede der. Han har rushen, han er så jævlig god. Hei, rest meg da, jeg har 28 liv igjen. Det går ikke an, det går over meg. Jeg har 12 liv igjen, rest meg.
Og jeg har 6 liv igjen, 6 liv igjen. 4! Fader! Nei! Ja, ja. Jeg har ikke kommet opp i én target enda. Ja. Ja, så må vi ta shield, så må vi ta land in junction. Så må vi ta supply llama. Og så må vi ta... Ja, så må jeg ta spotlight, dance under different streetlights, spotlights. Og så må jeg ta, cozy campfire. Cozy campfire. Hey, har du snapp, eller? Hey. Elias. Elias. Har du snapp? Har du snapp? Edman da. En bonde med små bokstaver. Bonde understrekk gå, bonde understrekk gutt. Gutt. Små bokstaver har du sånn. Jeg... Nei. Bonde. Bonde. Vi stikker til Gen Junction. Bonde, strekk, under, bonde, understrekk, gutt. Bra, vi lander ned her. Ja, der. Guess. Hva søren? Trist, trist. Tusen ping. Åh, det er da. Jeg bare gjør oss love. Jeg fant en blå pump her borte. De må ha den marsj, jeg må ha 100 shield. Fikk du det? Nei. Hæ? Nei! Thank you.
praten med Lama. Ser du meg, eller? Øy, det landet jo flere, da. Olle, broi. Nei, jeg vet ikke om det landet. Fikk det. Baby, baby, back in my baby. Baby. Trist. Fikk jeg minikyls. Ja. Men jeg kom til meg, ja. For at da kan du få to minis og en big boy. Ja. Kom til meg, for da legger jeg big boy. Hvor er kjøkken henne, da? Kommer du til meg? Jeg er bak deg nå. Jeg ligger på verandaen her oppe. Ligger her. Olle! Olle, bror! Kom og se. Vi fikk rift, og så fikk vi minishields. Hva skal jeg ta? Skal jeg ta dual pistol? Eller SMG? Bytte det med Rift to Go. Nei. Hvordan klarte du det? Åja. Åja. Vi lander der supply drop jeg lander, da. Ja, det er kanskje jeg må... Hvor mange Rift to Go fikk du da? En eller to? Hold da, den er supplyen til meg. Jeg ser igjen. Så han var nede i han. Her er det kaos, ass. Hvor er folk her? Her. Olle da, hva skjedde? Hjelp meg. Hva skjedde? Han har så lov. Takk, jeg må ta kjøkken. Nei, jeg har kjøkken.
Jeg vet det. Styret som er ute her, det er for mange folk her. Oppa, bubbe nå. Jeg trekker meg litt unna, ja. Nei, det er Mitsubishi, det her er Mitsubishi Brotherhood. Ja, så bra dere fant opp Brotherhood her. Ja. Trist! Farbro 05 igjen. Men 0 Farbro. Alla. Skjer da. Vi gir litt mer challenge da. Skriv da Farbro. Ok, vi må ta en cozy campfire. Ja, jeg må lande, vi må lande i Junction. I Junction. Sier du da? Åja. Men denne Soaring og Playera går det være til evig, ja. Hva skjer den? Trist. Typ av rødde, ja. Nei. Nei, jeg skal nå. Oi, den er bra nå. Det er jo 20. Sitter gutte gamer i senga si. Skal vi se gamingstedet mitt, eller? Vi begynner nå. Og der er det med... Åh. Volum. Oi, volum. Hva ser du? Åh, ja, ok.
Åh, trist, vi er her igjen jo. Jo, vi kjører rett over til Jing Jing's nå. Bli av fopp. Er du glad i den da? Det kommer til å være noen som kommer til å lande i Jink da, bare sånn at du vet det. Olje da, det er langt vi skal da. Eller skal du lande på vikingskipet? Nei, vi lander i Jink nå. Nå er jeg på vei. Nei, han stakk. Han stakk han. Jeg kan se en lama. Ja. Her nede, her nede. Ja. Nei. Jo, jeg er ferdig med Superbrother på Transition. 1, 2, 3. Nei! Nei. Åh. Det er jo sant. Det er folk borte, ja, det er folk borte i Jink. Men fikk du lama nå, eller? Jeg tar den her, da. Det her må bjerke, jo. Ja, bare vi skal gjøre ferdig den først. Soaring for 50s. Ja, vi driver og går rundt med grenades. Øy, øy, øy! Ja. Trist. Her man skal du trenger ikke å introdusere deg selv for det her. Hæ? Ikke introdusere, ikke lek kul. Nei, kikk han. Jo! Bra. Livet ikke han... How was kicking? Trick ready, boys. Trick ready, boys. Oh, hefty skin, ah, boy.
Jeg var sinnet som gaming-stedet mitt da, ærlig, altså. Elias. Elias, boy. Call the pool. Nei, ikke mot meg. Elias. Jeng Jinxen, boys. Vi må gjøre challenge. Hæ? Hei, hvorfor? Bare glide bortover, da. Ok. Så kommer vi bort til deg etterpå. Hvis ikke du rekker bort, da. Jeg tror det, men dette er vel... Ja, men stikk til Lazy etterpå en annen, da. Olle, da! Vi må få tak i noen Rift to go, boy. Nei, vi må lute. Nei, jeg klarer det ikke, men ok, ja, vi gjør det. Ja, det er med jeg også. Ja, jo. Jeg fikk en epic heavy, ja. Jeg er venner hjemme. Nei. Stygg. Nei. Brød. Trist. Det bare bare det dagen. Da vi bare shotgun inn for noe barrel. Er man bjerken og skroen i her? Nei. Her vi fikk vi rift to go. Bra. Da kan vi ta den bort, altså. Fern and burial. Hvor mange var det du fikk av... Herman. Hvor mange rifts ago var det du fikk? Trist! Ok, ja. Jeg snakker trist til deg. Rone nå, nå skal jeg ta kjest her nå. Nei, jeg skal ta skjegget. Fyren i bøyen. Nei, men ingen suger. Oh my god! Oh my god, god! Oh my god, god! Jeg vet det. Jeg har sett det. Nei. Men jeg tror da skulle du teste på min nå. Oi, vi må stikke vi, Herman Bjerke. Herman, vi må stikke. Kom, jeg kommer til deg nå.
Jeg tok en ny rift, jeg. Vi lander på ved hamburgeren der, hvis ikke den, han har tatt. Nei, han ikke. Vi lander ved hamburgeren. Vent på meg da, så hvis ikke det er noe flert rift. Her må jeg vente. Ja, deg igjen. Vent. Nei, får jeg be enn deg? Er du det? Og så lander vi, altså går vi inn her. For da går vi mye lenger opp. Kedda. Du er trist. Nei, det er en stykker opp her, ja. Hæ? Har du blå noe ting? DJ. Kom her, mann. Er det meg, eller er det noen som svever et sted? Jo, det er noen som svever. Vi kommer til deg nå, vi kommer til deg nå, Arias. Jeg stikk da. Det lagger ikke inn. Søren.
Og jeg vet faktisk hvor noen av de andre er. Trist er inne. Hva søren? Hvordan kan jeg ikke dra ut gløderen der? Jeg kommer. Hola. Hvor er han nå? Jeg vet ikke hvordan denne steggingen er den. Det er så mye folk som er legge. Fy flate det er legge. Det er trist. Jeg må... Ja, egentlig. Nå, ja! Nei. Vi starter igjen.
tar en duo. Kick han. Vi tar en duo. Elgi. Ha det. Elias. Kick han. Ja, men vi tar duo. Oi. Kikket du for gruppa? Nei, du skulle ikke. Jeg var kødd, det var bare for kødd da. Ja. Så jeg er inne i denne gruppa. Trist. Nå er det meg inn til den da. Kjør nå han! Hallo? Ja, han kommer og jeg skal hindre han. Nei, jeg kan ikke det. Hadde pappa det. Hari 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 pappa det. Inn og inn til her med da. Armo. For kødd. Nei, ikke playground. Ok da. Ja, vi tar ut av ut. Jeg vet hva jeg kjøpte ut da. Jeg kjøpte en... ja, det gjorde jeg i går. Nei, eller var det i dag? I dag så kjøpte jeg en som heter Arizon. En drikke. Det var 680 milliliter drikk i den. Det er som sånn en brusboks. Nei, nei. Yes, jeg er team igjen. Tiltet. Hei, hvorfor fikk jeg gruppeinvitasjon av deg nå, da? Nei, jeg tar den med kjesten på taket. Eller nei, ta den du. Nei, den er ikke den, den tar jeg da. Nå tar jeg den, så gjør så... Nei, vi begynner å fighte med en gang.
Hva da? Ja. Gjorde jeg? Brøh. Jeg har ikke hatt til å tasje lute til hverandre. Jeg skjøt ikke ned, jeg skjøt der du satt. Jo. Nei, jeg skjøt. Åh, damn. Jeg datt ned. Starte livet mitt, da. Hva? Hei, nå går det nesten på lyden min, da. Ingen vil se deg bygge. Jeg har ikke med Madsa. Ja, det er jeg.
Da går det an. Next. Trist. Trist. Taper. No, no, no. This is not my smart boy. I'm gonna get to kill you. And I'm ready. Boy, I'm ready, boy. Are you klar, boy? Elias, boy. What do you mean by him? Mm-hmm. Ja, det var bygde! Trist alarm, trist alarm. Hæ? Han driver bak Jump Tower. Jump Tower. Hemmelighet. Nei! Med pickaxe! Trist! Trist! Du trist! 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 Det kan du lure på! Jeg bryr meg! Kan dere se meg?
Jo. Nei, nei. Oh, damn! Hvordan? By da, by da, by da. Jeg er ikke klar, jeg heller. Jeg kommer opp i basen din og har den gamle basen din. Hvem er det å bygge med murstein? Nei, ikke skyt meg! Nei, det er ikke Herman! Det er ikke deg! Herman, slapp på! Han skal ikke skyte Herman. Herman, gi deg! Herman, skal du ikke vise? Nei, vent, da er han klar da. Thank you, see you, bye bye. Hello. Hva faen er det, men det er klokka bygging her, jo. Jeg er ikke klar... Ok, jeg er klar. Nei! Yeah, baby! Nei, jeg flekker ned dere. Topper du. Oi, oi, oi!
Du kan ikke skyte på meg nå, for jeg er ikke klar. Jeg er ikke klar. Hvor er skaren min egentlig? Elias, har du tatt skaren min? Hei, hvor er skaren min? Og der er skaren min. Hæ? Ja. Tok du lutt? Du tok lutt. Jo, du tok shotgun ammo. Jo, jeg så det. Nei, det var du. Nei, man må bruke opp. Men Herman, Herman, skal du sette på klokka på ringen? Skal du bort nå? Hei, Trym. Herman, du sa vi skulle spille Playground. Du maset oss i lista. Nå spiller vi Playground. Trym. Hæ? Vi skal bare gjøre ferdig runden etterpå, ok? Så kan du bli med.
er der du kastet noen grenades eller noe annet. Det var Gud som var så irritert, ass. Herregud. Hei, vi spiller med han Trym. Det er mye supplier opp. Hey! Og så har jeg fått noe halsen. Raring. Kom her, din stygge mann. Trist. Hei, Diegon, du lurer på hit. Var det heavy du, eller? Vi spiller med han, Trym. Men kan vi gjøre noen challenges, da? Kan vi gjøre challenges? Men Erik? Ja? Ja, jeg skal jungle deg nå. Konge. Ærlig, altså. Ok. Er han pro? Mhm. Skal jeg love deg. Men må... Nei. Jeg er fredd vært. Erik, jeg rystet deg joiner nå. Ja, men ok da, men ja.
Bare vent litt, ok? Kodepod er en i klassen til Julie. Det er Trym. Trym? Trym. Hei! Jeg skal ikke så... Edvard, vent litt, Anne. Kan du kikke han kjøle av seg? Johansen? Ja, så det er jeg som får kommet inn. Ja, gjør det han, og så lager du privat. Nå skal jeg invitere igjen. Der da. Trykk på spillchat, du. Spillchat. Hei, boys. Hei. Hallo. Hvem er Kolepol? Kolepol, det er en av klassen til Julie. Han heter Elias. Han er god. Han er kjempefint. Vi tar Playground da. Nei, vi har spilt Playground nå i to timer. Det er to av Maurus da. Nei, det er virkelig Playground. Du sa meg kjempegod. Ja, men vi har spilt Playground nesten en time, eller to timer nesten snart. Vi må ta litt rann da, vi spiller ikke hele runden. Elias, sett på Playground. Ok. Playground. Yay! Hallo! Jeg har sånn svart drakk på hodet da, Vi har Martins et team igjen. Nei, vi tar ikke teams. Jo. Nei, vi tar mot alle. Erik og... Hei, Lars, du og jeg. Ok, team 2. Ja. Dere tar team 2. Nei, team 4, team 4. Vi ringer deg etterpå. Ok, alle går til på da. Hjertet smått. Du har vært team 4 da, når du hopper ut. Ja. Ok, jeg tar klokketårnet, så ringer du opp der. Jeg tar klokketårnet. Jeg tar den der med svart. Hvem er det jeg på teamet? Meg, Erik. Erik, bytt team. Men hvor skal du lande meg? Det er etter klokketårnet, så ingen tar det. Ok. Ja, så jeg lander på det der som har sittet like høyt som Trump Tower. Ok, da tar jeg Trump Tower. Det tar 5 minutter, og så... Hei, her. Hei, kan jeg ta Trump Tower? Elias, her. Åja, vi skal lande to forskjellige steder, ja. Nei, dere må lande i tiltet, ellers så... Nei, men vi kommer til tiltet mye om etter vi er ferdig med lootet, bare. Nei, dere lander i tiltet. Jeg tar huset. Ikke lov til å lute. Ikke lov til å lute. Ja, de lander skiftet. Ja. Ok, deilig. Da får vi alt lute. Og ikke lov til å spawncampe, men det er lov til å skyte ned. Nei, ikke lov til å skyte ned. Jo. Ja, men ellers så kommer man bare til å lage seg sånn høyt opp og bare ta high ground for alle. Ingen gjør det, da er det gøy. Det er bare feil. Da blir det bare kalt gay. Det er ikke da... Ok. Hei, Vold. Det blir veldig kalt gay. Hei, Kjei Vold. Hvorfor liker meg? For jeg klarer å spre riktig om at Erik og Frida var sammen ganske fort. Frida? Men faen. Husker ikke det alt med. Erik, da, kom på meg. Det er en våpen til deg. Frida, hvem er det da? En våpen? Det er ikke en våpen. Jeg sa det er et våpen på meg. Edvard! Å nei, jeg nydet meg selv. Edvard Klosper Lyretorp. Ja. Hvem i svarte hjulet er Frida? Voldtekstvik. Åja, voldtekstvik, ja. Ok. Frida er voldtekstvik. Hei, jeg var ikke sammen med H8-ene. Benji, det. Nei, jeg sa det, for dere alle trodde på det. Åja. Det går bra, jeg driver med Melissa. Melissa er less binary. Det er en trygg til deg. Jeg har to... Nei! Ei, la meg få Laman. Jeg skal bare kjøpe deg. Ei. Laman? Kan vi spille Sword in 50 set på deg, boys? Ja, det er så trash. Men jeg må gjøre challenges. Ei, det er de to, er det de gode? Ja, de er pro, boys. Jo! Ja, vi har først begge to. Edvard spiller på PC. Vi er dårligere enn Erik. Nå ljuger du så hardt, ass. Erik, da.
Er du stått? Skal vi stekke? Nei. Jo. Jeg gjør du stekke på fort, synes du? Stekke. Porta fort. Hva gjør du? Eller porta fort. Du tok den da. Ja. Elias, kom hit. Et porta fort der. Hvem er det? Hva er det du driver skyt på? En lama. Look at the port of fortress, though. Den er bak, og det er skitt på målen min. Er du oppe i port of fortress, da? Nei. Hva skjer? Oi! Ja, for meg snakket du hadde lovet deg. Takk. Det er ikke noe porta fort her for meg. Jo da, det er to stykker. Ja, men det er ikke noe for meg, sa jeg. Jeg ser ikke noe porta fort, ja. Og så satte jeg til en liten porta fort oppe der. Hva gjør du for meg? Eneste jeg ser er lilla porta fort, den lille porta fort. Sånn helt seriøst, Erik, hva gjør du? Skjer nå. Takk. Jeg begynner å hagle nå. Det var en for du kunne kjøpe blåtekkerne, du vet det. Men jeg gidder ikke å få blåtekker. Du tar ikke skjøn. Hva da? Du bomma. Hehehe, du bomma. Kommer du til fysikken da? Ja, kommer nå. Da ser du til stadion. Hva da? Takk, Erlen. Jeg ser til stadion. Nei! Der ja. Nå kan jeg se porta fort her. Det doble portet fortet vårt. Ja. Kom nå, Marias. Jaas. Ja, man. Nei, man. Olle, da. Ser du basen, eller? Fy flate. Ser dere basen vår, Erik? Hey, guy! Åh! Ikke skyte med basen vår, Erik. Hey! Ser dere sånn, var det bodyshot? Du må sikte på huet for å treffe huet. Elias, kom igjen. Au! Takk, Erlen. Jeg trodde du sa han var god, Erik. Han er det, da. Skjøt, du skjøtter nesten hjemme her snart. Åh! Jeg helt skjøtter han hjemme på 72. Nei, nå suger jeg, ass. Nei, det ligger ikke meg. Han dør nå. Og det var ikke lov til å skyte meg, nei. Nei, men skjøt han, jeg skjøt av deg, jeg. Jeg er på 52, jeg. Jeg vil kille. Ja, fordi du skjøt han. Og Erik er hvor? Nå var det jo regge rundt her nå, da. Og du regge rundt? Olø! Olø! Ser du, hvorfor skjøt den ikke? Du kan ikke se at du må frumme lade. Trist hvor mye var det hittet av det der. Remulade. Fy søren remulade. Ja. Hvem vet hva remulade er her? Jeg. Hva er det for? Ja, fars. Yo. Er du, jeg gikk bare for trickshot, sorry. Jeg er sikkert på basen. Jeg har noe mitt, ass. Hva sa du? Jeg kan skyte, da!
Lil Kid. Hva er det jeg har med? Klar. Hvor er det armoren mitt? Jeg vet ikke hvor det er skuddet den. Her er det. Hallo. Dans meg, dans meg! Nei. Dans, eller så dør du. Åh, det er sånn helt seriøst, liksom, på at... Jeg anvarte deg, jeg anvarte deg. Dans eller dø, sa jeg. Hei, dere vet, det er Stryder og streamer. Åh, men vær så snill, da kan jeg få lute mitt. Jeg streamer nå, ja. Da fitter du på streamen at du er sånn, ja. Jeg driver å streame YouTube. Da fitter du at jeg... Hva heter du på navnet din? Jeg gir ikke annet bare. Jeg vet ikke hva jeg kaller den. Hvor mange ganger skal du se på egentlig? Det var null, men det har vært to stykker på den. Jeg joiner, jeg skal se på. Ikke drept meg, jeg skal ha lyset mitt. Nei, jeg ble... Hvis du ikke drept meg, så kan jeg se på telefonen din, så du får noe god. Så gjerne like og abonner på kanalen, så kan dere få noe mer videoer, ikke da? Er du helt sånn glad du? Ok, ja. Jeg? Ja, du. Jeg kan bli data, men jeg er stygg. Hvor er ham, hei, ham, hei, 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 hei. Hvem er det som spiller på PC? Han har one shot. I'm coming! Hvor ble det? Jeg datt ned. Jeg datt ned. Oga boga! Oga boga! Ah, bro, Øyde tok luten mitt, droppte. Jeg droppte ned der, da. Brød. Hey, du har en kinn her, bøg. Det er heftig, da. Åh! Oh my god! Hey, boy! Åh! Rust, da! Trash, boy! Don't smile, don't! Hey, du skal... Trash! Ikke Mr. Trash! Hva er det min? Hey, kan jeg få tilbake haglekulene mine, eller? Hey, kid. Haglekulene mine. Ja, ja. Jo, du tok dem. Det var masse som rann. Ja, jeg har vært den og hentet ting, ja. Ja, jeg har 68. Ja. Hvor er haglekulene mine, Iman? Jeg har dem ikke. Jo, du har haglekulene mine, du. Nei, du, jeg mistet ganske mye liv, jeg. Hvor mye da? 150. Pff, gjorde du det? Du headshotet meg en gang mot 150. Trash. Skimmies trash, what do you mean, boy? Jeg sa det, dans eller du. Dans eller du. Det sa du ikke. Jo. Jeg må gå om cirka 2 minutter, jeg skal hjemme og ringe til ham. Jeg er ikke klar! Dans eller rød? Dans! Hva, du har ikke bruket Bluetooth? Erik heter han Erik Johannes bare. Bare Erik Johannes med to ender og store koser. Hva er det? Oga boga! Oi, hva søren skjedde det her da? Det var en svær stadion. Hehe, trash boy. Ulle du. Jeg går bort der, det er trap.
For det er Edvard som har satt ut, og han er på laget. Det er ikke jeg som satt ut. Nei, ikke gå inn. Du tror jeg har sett. Mysj da! Det er ikke jeg som har satt ut engang nå. Sånn har du en gir. Øy, Erik! Hva gjør du? Oh oh, I'll fuck it. Gutter, jeg må... Jeg skal bare må hjemme meg, så jeg... Ikke drepe meg. Bøss! Skatt på kabelkulene mine. Du har svett i hankene, ass. Jeg prøver hagelkulene mine. Der er hagelkulene mine. Ja, det er jeg da. Jeg har 20 da. Hvis du synes jeg har sett jernkannen, skal jeg se ut den fyr jeg spilte meg om dagen da. Han var helt syk. Takk, Erik. Det er ikke rett, men jeg er ikke klar. Jeg går på stream nå, så ser jeg hvordan gjemmer seg. Du gjemmer seg? Er du klar? Guys, welcome back to my channel. I'm going to tell you about Fortnite Battle Royale. Barry out. Kødda. Hva gjorde du? Nå har du lutt. Nei, jeg fikk faktisk ikke tatt noe. Jeg fikk bare tatt 9 wood. Men det er vel ikke vits å gi tilbake. Hva gjorde du? Brr. Er du med en... Nei! Er du kommet til alle mot alle nå? Nei, Erik er jo tilbake. Ja, men jeg er jo der nå. Åja. Jeg hørte at du da var her. Er det lov til å skyte den, eller ikke? Nei. Så er det ikke fint, Erik, så bør man skjønne. Men du må se der jeg sier. Du må se der jeg sier, den der. Dans eller dø, dans eller dø. Og så begynner han å skyte meg, da blir han. Hva ser du? Ja. Jeg ser det. Det lønner seg. Jeg kan se hvor det er. Hvor det kan være høyere enn basen. Hvor er det da? Du stopp. I hate you. Det var sikkert. Elias? Ja? Ok, jeg må stikke. Ja, hvor skal du? Jeg kan se om jeg får spilt etterpå. Jeg må spise som. Hva? Jeg må spise som og ta en telefon. Du trenger ikke livet å spise, da. Du trenger ikke livet. Jo. Jeg skal ta en telefon og... Sånt. Ah! Bye bye. Livet, da. Ikke livet, da. Ha det.